Det er natt til lørdag. Klokka er vel mer eller mindre midt på natten. Jeg får ikke sove mer, da. Så jeg får vel bare stå opp og se om jeg kan lage en kaffeblogg. Det er ikke det at jeg forstår hvordan det skal kunne gå. Men det føler jeg hver eneste morgen. Men hvis jeg bruker den lange introen, så får jeg vel samle tankene, kanskje. Ja, vi kan jo gå rett på Knut i Santa Fe. Så skal jeg stå opp og komme med en kaffe i blogg. Ja, se der, ja. Vi har vært så heldige å få en kanonfotograf Randulf Småfiks til å ta fortekstene for oss. Men det skal være fort gjort. Hei, god morgen, godt folk. Hva i all verden skal jeg finne på å snakke om i dag? Hvorfor stoppt sånn? Se om det er noen gode saker. Jeg trenger alltid hatt lyst på en sånn traktor, men den der ser ut sånn. Så ikke så god ut. Den der ser litt bedre ut. Eller kanskje den der nede i stedet. Ja, det. Jeg liker de der med sånn doble forhjul. Jeg synes dekkene ser litt dårlig ut på den. Men ellers så synes jeg den ser ganske bra ut. Her har de mye fint, altså. Eller kanskje en sånn litt klassisk pick-up hadde vært noe. Eller det der er vel strengt tatt en lastebil. Det er en pick-up. Den hadde kjørt om. Men jeg har jo allerede en gammel Ford. Jeg liker godt i det gamle GMC-en også, men jeg mangler jo en lykt. To lykter mangler den faktisk. Så det er den bak der. En kassevogn. Det har vært snerten. Eller det der som står bak det treet der. Det er en gammel gangsterbil. Ja, nei, det blir litt akkert, altså. Her er det bare, å gi bud, tror jeg. Her er en annen liten lekker bisken. Ja, det er mye fint her. OR Communications Contractor. Det har jo vært før telefonen ble oppfunnet, det der. Lurer på hva slags kommunikasjon de har drevet med. Ja, det er ikke bare men godsaker i biler de har. De har også bail bond. Og så driver de med ignition interlock. Det er sånn når du har blitt tatt for fyllekjøring, så får du fremdeles lov å kjøre. Men du må ha sånn blåsegreie, sånn at du må blåse og vise at du er edru før du får starte bilen din. Så den er ganske tøft, sånn panserornament. Gammel Dodge. Gammel brandbil. Jeg har alltid hatt lyst på en brandbil. Likte ikke godt den graffitien, men ja, da har de en annen brandbil, og ikke dum den heller, åpen. Det hadde tatt seg ganske godt ut. Eller kanskje en kranbil. Den der var interessant. Det innbiller meg at det må være noe sånt til å vedlikeholde brønn med, til å trekke den, det røyret som går ned i brønnen opp av bakken. Men jeg vet ikke. Den der det også hadde kanskje vært noe. Hadde den sett ganske viktig ut, tror jeg, hvis den kom krusen i en sånn en. Det er vanskelig å bestemme seg.
Ja. Det var bare en liten del av alt det de har her. Så er det skrot og langt øye kan se. Men det er litt kult med New Mexico, for her er det lov å kjøre akkurat hva du vil. Når du registrerer en bil, de ber ikke om å få se den en gang. Du bare tar med deg papirene, og så får du skilt i hånden. Jeg er ute i racerbilen min i dag. Jeg tenkte, jeg må jo snakke litt om det der med alle disse bilene jeg har, men for det første så er de gamle, og for det andre så koster ikke brukt biler noe særlig i USA. Og det er billig å ha de, både forsikret og registrert. Jeg tror det koster $50 i året med registrering, eller sånn årsavgift. Og så betaler jeg $130 hver tredje måned for 4 biler. Jeg kan ikke regne ut hva det blir, men det er ikke mye. Så det er ikke noen kostbar affære. All right, men jeg lar dette bli dagens vlogg, jeg. Været er helt upåklagelig, mildt og deilig. Ha det bra, godt folk. Ja, riktig god lørdag. Håper jeg for din del at du har. Her regnet det så kraftig at jeg ble vekt av regnet og fikk rett og slett ikke sove ennå. Så det er jo kålsvart ute. Politisk kvarter ukereprisen har ikke startet på trollet ennå. Så tidlig det er det. Men det er jo altså da 7 minutter over 12 klokka har blitt her i kaffebloggen. Og da vil jeg si takk. Nå streker at jeg sier takk til Knut for veldig, veldig interessant innslag med enormt høy pøggfaktor. Og saken til at jeg understreker at jeg sier takk, det er at Knut han gjør dette her helt frivillig. På NRK-trollet, der intervjuer de forskjellige NRK-medarbeiderne hverandre, og så sier de, å tusen takk til, og så navnet på reporteren, for den flotte reportasjen du gjorde for lønnen i arbeidstiden, og tusen takk. I stedet for å bare si, og reporter i dette innslaget var, og navnet, og ferdig med det. Jeg synes det er helt sykt, så NRK har begynt å takke hverandre. Altså folk som tjener penger på å holde på med video. De tjener faktisk penger på å lage radio og TV. De tjener penger på det i motsetning til meg og deg. Ja, ja, det er faktisk et par NRK-journalister som ser på Okto. Og dere er privilegierte, altså, dere er jo det. Men jeg synes jo synd på dere også, som kan kjempe mot det der jævlige systemet. For det er ikke godt å være kreativ hos NRK. De vil ikke ha kreative folk. De vil helst ha de som bare danser til piper og gjør sånn så ledelsen vil. Ja. Nå vet ikke jeg hva jeg vil. Altså, jeg ble vekt av regnet, så nå er det sannsynligvis så mye vatten i elven. Altså, disse bildene her fra i forgårs, de ser vel egentlig bare latterlig ut i forhold til hvor mye vatten der er nå, men jeg kan jo se på det, for problemstillingen er jo stadig den samme. Det regner nok så mye i Extremadura for tiden. Og det er både bra og negativt for landbruket. Det trengs selvfølgelig vatten for å dyrke mat. Men dere ser vattnet her er temmelig brunt, så det tar med seg matjorden. Og tar den ut i Rio Guadiana, og ja, så forsvinner det bare vekk da. Så det fører jo dørkenspredning dessverre. Men i utgangspunktet så skal vi vel være glad for at det har kommet litt regn. Selv om jeg virkelig hater det, altså som vestlending så hater jeg regn. Heller som Lasse og akvadukten.
der ute bare høljer det ned. Vet du at jeg så på langtidsvarslet, og det markert uttrykt for regn de nærmeste 11 dagene. Rett nok de siste dagene med sånn en dråpe i hver bydel i mengde, men dog, det uttrykt for regn. Jeg hadde trodd i hvert fall kunne klart å bli ferige med regnet før påsken begynner. Er du på, skriver Ole. Ja, men det var i går. Jeg var tydeligvis ikke det. Vet du, det noe løye? Jeg hører aldri anrop. Jeg var helt sikker på, men jeg hører aldri anrop. Det helt sprøtt. Så jeg kan se etterpå at noen har prøvd å ringe meg via Messenger, men jeg hører aldri anropene. Jeg forstår seg litt pling når det kommer en melding, men å få et anrop, nei, aldri. Det er i hvert fall ikke noe oppholdsvær i Stavanger, sier Ole. Litt snø her og der. Han har jo litt problemer med helsen, Ole, når det er kaldt. Og så har vist boblebadet hans gått sunkt. Og det er han ikke så veldig glad for det vil koste en del penger for å reparere det. Så han savner å filme litt til kaffebloggen, sier han. Han har tenkt å komme seg i gang igjen med det. Så lurer han om ikke bare kan ta dette her som en test. Og selvfølgelig kan med det, Ole. Nei, alvorlig talt, Arl. Hva skal jeg gjøre nå? Hva er det som har skjedd her? Hele panelet går... Varmt, varmt, kaldt, kor, av, på. Nei og nei. Nei, kan jeg se? Dette hører jo ikke til. Om en ukes tid til annen, så har vi vel fått på plass det andre over natten. Hvem vet? En liten test bare. For håper jeg kan begynne å filme litt til uken. Må som faktisk sagt bare få humøret med meg. Og jeg vet hvordan det er å sitte med vonde rygg. Ja, eller, det var vel ikke egentlig ryggen som var ditt hovedproblem, men det var i hvert fall muskulære smerter på grunn av lave temperaturer. Uten at jeg må se at jeg klarer helt å ta igjen. Ja, vi skal ikke diskutere sykdom her, det er ikke vits i. Men hvis du har lyst til å projektere det, så må du sende meg en melding. Men jeg vet det er en eller annen skade du har fått deg i livet, som gjør at du har problemer med kullen. Du er for øvrig ikke den eneste som har det. Da sitter en stakker, en av mine aller beste venner, og venter på en MR. Altså, hvordan kan du vente på en MR i Norge? Er ikke Norge et godt helseland? Trenger du MR, så får du vel MR. Du skal ikke vente på MR. Det synes jeg høres ut som så... I Asia? Men nei, der i Asia så fungerer tingene. I Asia fungerer tingene. De Norge-tingene ikke fungerer. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Jeg vet ikke hvem som har klart å selge den løgnen at Norge har et godt og effektivt fungerende helsevesen. For det er bare løgn. Kjenner du noen som har blitt godt behandlet av det norske helsevesenet? Som har fått operasjonen i tide, og som fremdeles lever? Nei, jeg kan ikke svare ja på noen av de spørsmålene. Jo, da kjenner jeg noen som fremdeles lever da, men de har jo heller ikke blitt operert for noe som var livstruende. Dessuten så var de nede i 20-årene når de ble operert, så det ville vært en, rett og slett en kriminalsag om de hadde død av de operasjonene. Men i dag så... Helsevesen i Norge er en skandale. Vet du hva også er en skandale? Vet du hva dette her er? Det er kaffebloggens nest siste kaffepose.
Den siste står nå. Dette slår ikke kaffen ut av påsen, om vi tar vare på aromaen. Den siste står nå oppi en tette boks, og der er kaffe der til. I morgen kommer det å være kaffe der til. I overmorgen kaffe der til. Og så kan det jo regne. Hvor mange dager kaffebloggen har kaffe til for? Jeg har prøvd noe sånn, en sånn diskoløsning. Cappuccino. Vet du at cappuccino, det var omtrent like godt som, hva det heter, de som ligger på torget, Starbucks. Omtrent like godt som Starbucks, synes jeg det var. Så nei, takk. Ikke den. Ikke i denne kjeften. Så har du da, dette er en sånn porsjonspakke. Akkurat nok til en kaffe. Før så kunne jeg ikke få dra nest kaffe, men advokat Svandahl, han serverte alltid nest kaffe i alle år. Og jeg hatet det i alle år også. Altså hver gang jeg var hos Svandahl, så drakk jeg kaffe sånn. Ja. Uten å si noe annet til Svandahl, at jo, da det er godt å få i seg koffein. Jeg tror Svandahl forstod at jeg ikke syntes at kaffeen hans var så veldig gode da. Dere vet jo hvem Svandahl er. Det er den beste advokaten som har vært i Norge noen gang, holdt jeg på å si. Jeg kjenner ikke alle i hele Norge da, men beste advokaten i Stavanger. Han har jo vært levemester. En av de virkelig store kjendisadvokatene i Norge, han Svandahl. Men det vet jeg ikke om jeg har lov å snakke om, jeg tror det er hemmelig. Hvem? Men jeg Svandahl, han var en helt utrolig bra advokat. Det kan jeg fortelle litt om. Jeg har jo sagt at jeg skal fortelle når jeg ble dømt for forsøk på mordbrand. Det er derfor jeg har så voldsom tiltro til det norske rettssystemet når en uskyldig person kan bli dømt for forsøk på mordbrand. Det skal jeg fortelle om. Og da hadde jeg Svandahl med som forsvarer, men jeg tar ikke den historien i dag. Alt blir så alt for langt. Men i hvert fall, når det gjelder dette med kaffe, jeg skal forsøke å produsere kaffebloggen på pulverkaffe, men jeg kan ikke love noen ting. Jeg skal jo til Norge nå, snart. Men det er så mange faktorer det avhenger av. Altså, jeg har ikke noen hensikt til å reise opp. Hvis bilen ikke er helt klar, og så skal vi ikke stresse med bilen heller, for at helsen er viktigere enn bilen, for å si det sånn. Altså, døde ting har liten betydning hvis de levende tingene som skal betjene de ikke eksisterer. Så la de døde tingene være døde, og la de levende tingene leve, det er vel det viktigste. Så derfor så er det, men du kan si, jeg må finne en eller annen løsning. Jeg skal ta noen telefoner og sende noen meldinger i løpet av helgen, så kanskje vi får avklart litt sånn i løpet av uker. Men det kan jo ikke bli nå uansett. Det kan umulig bli før en kaffepose er brukt opp, for å si det sånn. Så Sigurd, han har lært meg til å ikke like Nescafé. Jeg skal ikke si at det er gått så langt at jeg liker Nescafé, men han har i hvert fall sendt litt Nescafé til meg, som, eller servert meg tidlig på morgenen, midt på natten er det vel strengt tatt. Han har servert meg en del Nescafé, som gjør at jeg har klart å finne ut akkurat hvor mye melk der skal være i den, og finne det rette blandingsforholdet, så gjør at jeg kan faktisk klare å drikke det. Først så hadde jeg alltid med kaffetraktoren i bobilen. Ja, enten det eller en presskanne. Det går jo også an å bruke presskanne. Så når jeg fikk fatt i en gammel god kaffe, Lars, som nå for øvrig har fått inkontinens, men det er jo noe annet sak. Så
synes jeg jo at det var kjekkere å bruke den enn å bruke kaffetrakteren, altså mokkamaster i bobil, det ja, det går det, men det, mokkamasteren hører jo mer til på kjøkken i Norge da. Ikke hvor mange spanske kjøkkener, bortsett fra vårt, så har en mokkamaster. Det sikkert en hel del, og jeg sikker på at det skandinavere som bor i alle de husene. Nei, altså, har du vært på Carrefour og sett etter kaffetraktere? De har noen sånn blå plastikmodeller, så du i hvert fall aldri kunne tatt og kjøpt, altså. Skal du kjøpe kaffetraktere, så må de være mokkamaster, kanskje være noe annet. Åh. Jeg hadde tenkt å fortelle litt om vannsystemene her i denne byen vår, jeg. Om det de kaller for Camino de Agua en la Ciudad Romana, vannveiene i Mérida. Og det innbefatter selvfølgelig akvadukten vår, så jeg må jo bort og filme akvadukten vår også, men jeg tenkte vi kunne starte med Proserpinaen. Altså, skal du bygge en akvadukt, så må du også ha vatten til den. Så du må bygge en demning, og det gjorde romerne. 5 kilometer nord for byen, der bygde de en demning. Og det har nå blitt byens badeplass. Det er bare helt nydelig der. De bildene vi skal se nå, de tok jeg for mange, mange, mange år siden. Så ble de liggende, for jeg hadde ikke noe PC å redigere de på. Det gjelder for så vidt veldig mye av de gamle videoene, for vet du at det ble liggende videoer i nesten 6 år før jeg klarte å få meg en PC igjen til å redigere de på. Så da bestemte jeg meg for en sommerskveld at nå skal jeg bruke 3 dager på å få redigert alle de videoene som ligger igjen i løpet av de 6 årene. Det vil si at de ble jo ikke redigert noe særlig, de ble jo trødd sammen, bare sånn, få de på plass. Og hvis du lurer på om jeg så feilklippet i gårsdagens reportasje fra Monfragre, så selvfølgelig så jeg feilklippet. Men du kan si at når jeg redigerte det, så hadde jeg ikke tid til å se den. Altså, som sagt, det er ikke min oppgave å se, det er min oppgave å laste opp. Dette her er i hvert fall en 2050 år gammel romerske dam. En romerske demning bygd for 2050 år siden, og den holder vattnet ennå og gjør sin jobb til beste for landbruket. Her kommer en balse, det er Proserpina. Viva Proserpina! Ja, det jeg skulle kommentere en nesten 14 minutter lang video som jeg ikke har sett på årsvis, det er gjerne ikke så lett. Men dette er altså den 2050 år gamle romerske demningen som holder vattnet i Proserpinaen. Det er byens store badeplass nå. Tidligere var det jo drikkevannsreservoir. Det brukes nå først og fremst til badeplass, og litt til landbruksformål også. Men akkurat her, ute med en balse nå, så er det relativt lite landbruk igjen. Det meste er nedlagt. Fra denne dammen her, så gikk vattnet i en delvis tunnel. Kan lure på hvordan fikk de til det da? Nei, de gravde seg rett og slett ned og støpte et rør som gjør at vattnet da kommer seg bort til akvadukten gjennom en temmelig lang omvei på grunn av fallet. Måtte jo være konstant, og at romerne fikk dette her til er jo helt utrolig. For i utgangspunktet så går
vattnet feil vei. Det går rett ned mot elven, og så svinger det til venstre og går veldig langt tilbake innover landet igjen, men dog med litt fallende høyde hele veien. Og så kommer det opp i toppen på der akvadukten begynte. Mange tror jo at vattnet rant i en slags elv på toppen av akvaduktene, men de var lukket igjen. Det var et nærmest et rørsystem. Så det var ikke sånn åpen vannrenne. Det er bare sånn som de ser ut som ruiner det. Jeg vil ikke få noen bilder av det i dag da, men i morgen så tror jeg skal få med noen bilder som viser at vattnet gikk i rør. Ja, det er en del folk som bor her langs Proserpinaen. Det er relativt populært, holdt jeg på å si, men så er det det at det er et stykke fra byen også. Så du kan få kjøpt en del billige hus her, og det er et helt nytt boligfelt som er bygd i litt for moderne stil, så det har folk ikke lyst på. Så der har jo priserne blitt satt ned til under halvparten av det de var for, det var jo ferdig for, skal man si, cirka 8 år siden det hele. Og siden så har priserne blitt cirka halvert. En fin plass å bo, men du kan si det er ikke inn forbi gangavstand det mer i dag. Det er 6 kilometer. Akkurat dette er vel gjerne til og med 8 kilometer vekk. Fine natur, det er fullt til at det har båt her. Tom hadde jo tenkt å leie et hus, det vil si. Tom kom vel ikke så langt at han fikk tenke da, men vi fant et veldig fint hus til Tom med båt her oppe med Proserpina, som han da var interessert i å leie. Han holdt på å pakke faktisk for å flytte her til. Når han plutselig døde av hjerteinfarkt i en alder av 52 år. Så han fikk aldri oppleve dette. Ja, her igjen så ser vi jo da den romerske demningen. Det var flinke romerne. De fikk tingene til å verke. Da det gjaldt kunst så var de ikke så fine og flinke. Da rett og slett bare brukte de grekerne, brukte deres kunst. Men når det gjaldt det å konstruere ting som tålte litt, så var de veldig flinke. Ja, jeg sa det at jeg trodde det ble veldig krevende å snakke i nesten 14 minutter, og nå har jeg kommet opp i 4,5 minutter. Jeg lover om jeg tar en liten pause nå. Denne videoen er jo, som jeg sa, alt for lang. Den er jo lagt da for å bare bli kvitt alle de videoene som hadde havnet eller samlet seg opp i løpet av en 6-årsperiode. Du vet, jeg kjøpte jo en PC på Elkjøp i Stavanger for å redigere videoer. Tok med meg den, og så, det var en HP, Juliet Packard PC. Den hadde faktisk et konflikt med eget operativsystem, som gjorde at når jeg kom her til å installere Pinnacle, så fikk jeg jo installert Pinnacle, men det ville bare ikke rendre videoene. Det sto i det uendelige å rendre videoene. Og der satt jeg med den PC-en, dyre HP-PC, kjøpt hos Elektrosenter Elkjøp på Klepp. Og jeg satt her, og der var de, og de gikk over et år før jeg kom meg opp. Da forlangte jeg kjøpet hevet. Etter 1 år, sier de. Ja, sier jeg, for denne PC-en fungerer ikke. Dere lovte at den skulle fungere. Jeg spesifiserte akkurat hva jeg ville ha PC til, og dere klarte ikke å levere det. Og jeg reiste til Spania, det visste dere. Så egentlig så burde dere ha gitt meg en kjempeerstatning for å ha sittet i 1 år med en PC som ikke verker. Ok, så fikk jeg hevet kjøpet, og så fikk jeg meg en annen PC, så heller ikke verkte på redigering. Men det er en så lang historie. Det var Ekspert på Marie Ro. Det er en butikk jeg virkelig hater, altså.
Hvis du vil bli behandlet seriøst, så skal du aldri gå til ekspert på Marie Ro. Men jeg vil jo anbefale å holde deg langt vekk fra Elkjøb også. Men også Solberg, eller Solheim, eller Solberg, hva det nå heter, på Bryne, har gått kunk. Så vet jeg søren hvor henne du kan kjøpe PC i det hele tatt. Altså, det er et problem det, for at jeg har tenkt å kjøpe PC når vi kommer til Norge nå. For det er en del ting det er greit å ha PC til. Men hvor i all verden skal jeg kjøpe den? Ikke Elkjøp, ikke ekspert, ikke Solheim. Hvem er der igjen da? Beltech, kanskje de finnes. Skal vi gå til Beltech? Der betaler du en liten formue i alle fall i forhold til hva du betaler hos Elkjøp. Garantien er jo mer eller mindre de samme. Ja, jeg vet ikke jeg. Ja, nå har vi i hvert fall kommet opp i 7,5 minutter her nesten. Uten at det var så mye å snakke om prosepinene da. Vannstanden her er sånn medium høy eller lav. Han er vel egentlig nok så lav i forhold til mange ganger. Han er mer omtrent sånn som han er nå, kanskje. Men veldig ofte så er det mye, mye mer vatten enn dette. Dette er for øvrig vår favorittskjeringgitt, og den heter Lago Pinar. De har en utrolig bra butifære, det vil si alle har, så har butifære, har vel bra butifære. Butifære er bra da, men det er i hvert fall godt å sitte der og kjøpe en lettøl og en butifære. Ja, for det blir lettøl, for det er så langt å gå som vi kjører med bil, så det blir lettøl. I hvert fall på en av oss, det varierer jo litt å veksle på det rett og slett. Ja, og som dere ser så var det ikke mye badeliv akkurat den dagen vi gjorde disse opptagene. Her er det jo ofte stappfullt med badegjester. Og i det tårnet rett frem der er det faktisk badevakt i helgene. Akkurat i dette tårnet her, der sitter det betjent badevakt og passer på at ingen rukner med utrykningsgummibord og det hele. Så jo da, de har god orden på prosopinen. Ja. Nå vet jeg ikke, nå tror jeg ikke jeg klarer å finne på å si så mye mer. Bortsett fra den der kjerke du ser midt i bildet nå. Ermitaen, den er noe enormt spesiell. Enormt spesiell. Der er ermitaer overalt. Det er nesten like gale som i Stavanger når det gjelder bedehus, som ikke er fullt så gale. Men altså, der er alt for mange ermitaer og sånne parkiter og sånt her i Merida. I Spania generelt. Folk tror for mye på denne katolisismen. Heldigvis er det mange som ikke gjør det lenger, men altså, katolisisme, det er ganske alvorlig det. Mange tror at det bare er litt mer alvorlig enn kristendom. Men altså, vanlig kristendom, sånn som vi tenker på det i Norge, sånn den reformerte religionsversjonen, den er så mye mindre jævlig enn den katolske. Med sølibat og, nei, altså, ærlig talt, det er jo helt på trynet. Altså, tenkte jeg et sølibat. Den eneste som kunne fått meg til å få lyst til å gå til sølibat, det er Trine Skei Grande. Da får jeg lyst på sølibat. Det vil si, jeg må si at statsministeren gir vel nærmest sølibatfølelse hun også. Og så liker jeg ikke Siv Jensen noe særlig. Men hun der som går og flasjer der den korset, hun Listhaug, altså hun har ingen respekt hos meg. Hun går og flasjer et kors. Altså et rett og slett et terrorinstrument som de brukte til å henrette folk med. Går hun med rundt halsen og er stolt over. Det synes jeg er helten skal ha fulgt ut, så Gustav Rege ville sagt. Men han får ikke sjanse til å kommentere denne videoen, for han får ikke se han. Ja, det er så mye teknisk det ikke går an å forklare. Her er i hvert fall bilder av den 2050 år gamle romerske akvadukten, holdt jeg på å si. Demningen som fører til at vi har, eller hadde vatten i akvadukten vår. Nå har vi kommet opp i 11 minutter. Jeg synes det var godt gjort, jeg. La meg høre på den kjedelige musikken de siste minuttene. Nå har jeg rett og slett ikke noe mer å si.
Men det er helt nydelig oppe med prosepinene. Og nå som det ikke lenger er drikkevatten for byen, så er det blitt badeplass. Og det er en nydelig badeplass, og det er ingen svimaneter der. Så det er så mye bedre å bade der enn å bade i Middelhavet med alle manetene. Her er det ingen portugisiske krigsskip. Her er det fredelig og godt. Ja, jeg er nesten imponert over meg selv hvor mye tullprat jeg klarte å lire av meg. Nå var jo ikke alt om prosepinene da. Men det er helt utrolig bra anlegg der oppe, altså det skal kommunen være ganske stolt av. Det kunne vært bedre vedlikeholdt, men jeg forskjønner jo problemet, og det er ikke elendig vedlikeholdt heller. Så det funker. Prosepinene funker. Ja, nå har vi fått været ifra Stavanger, og der må jeg si at det ser ganske fint ut. Men før jeg uttaler meg for mye om det, så må jeg nesten sjekke opp detaljene også. Skal vi se det? I Stavanger så blir det for det meste oppholdsvær. Det har vel vært et par snøfiller i natt, men ikke særlig mange. Det skal være oppholdsvær og for det meste sol. Det kommer til å bli litt varmere i dag enn hva det har vært. Det kommer opp i 6 grader. Og i morgen så skal det faktisk ikke bli kaldere enn pluss 1 grad. Men da blir det ikke 6 grader som maksimumstemperatur, da blir det bare 4. Og da kommer det mye snø. 5,3 millimeter regn omgjort til snø. Det må jo være relativt mye. Snø har jo mye mer volym enn det kan bli 10 centimeter snø det. Jeg håper at jeg tar feil. Men i Strømmen der er det snø. Stakkars Ove. God morgen, her er været fra Strømmen, Akershus. I dag blir det overskyet. Cirka 0 grader. Nettemperaturen ligger fortsatt lavt, rundt 8 minus. Men vinden er bare 2 meter sekund. Så jeg håper det går mot vår etter hvert. Ha en riktig god dag. Ja, riktig god dag, Ove. Ja, da tror jeg vi får utnevne Stavanger som
dagens værvinner. For det var i hvert fall den eneste plassen hvor du kunne se noe sol, det var noe i Stavanger. Her har fuglene morgenmøte. Det er jo sånn at du kunne få lyst til å avskaffe hele naturen. Rett og slett. Det er forferdelig bråk de holder på med. Og så dette regnværet i tillegg. Nei, jeg synes vi skal avskaffe hele naturen for å få litt fred. Grusomme ting skjer i naturen. De siste ukene har vi vært vitne til tragiske ting. Grusomme ting. Senest i går fortalte TV 2 den grufulle historien om ulv som hadde drept sau. Det er en ordentlig lille tragedie, sa bonden. I forrige uke fortalte en fortvilt reineier at havørn forsynte seg av reinflokkene. Den kyniske og utspekulerte ørn drepte reinkalver. En lille tragedie, mente samen som ble intervjuet. Nå er ikke jeg all verdens bevandret i denne naturen, men jeg blir mer og mer for en nedleggelse av hele marakelset. Vi kan ikke tolerere at ulv tar sau. En gang så jeg en katt som hadde tatt en mus. Dette grufulle synet har fulgt meg siden. Jeg gråt i flere døgn. Jeg fikk ikke sove. Jeg kunne ikke spise, bortsett fra et par pølser og litt kylling. Bare tanken på dette grusomme barbariet ute i naturen gjorde at jeg ble liggende i fosterstilling på kuskinnteppet mitt og hulke over disse stakkars dyrene som må leve med denne typen overgrep. Hvorfor, ropte jeg. Hvorfor? Men svette og tårer blandet seg på innsiden av skinnjakken. Snue blandet seg med sinne og fortvilelse da jeg gjorde et tappert forsøk på å grille koteletter, og hjortegeviret på veggen ga meg ingen svar. Dreping og spising har ikke noe i naturen å gjøre. Enten må dyrene få streng beskjed om å ta seg sammen, ellers må vi bare legge ned hele naturen. Vi kan ikke ha en natur der det er spis, eller bli spist som gjelder. Mine unger skal ikke måtte vokse opp med en natur der den sterkeste overlever er regelen. De oppfører seg som de der ute i naturen. Noe må gjøres. Vi kan ikke ha det sånn. Vi må legge ned naturen ansikt med gledestårer. Lån ta en naturvennlig luks. Klokken er... Unnskyld. Jeg må få lov å si at jeg er virkelig drittlei av dette drittværet nå. Nå har det vært i en uke, og det skal være i en uke til. I dag er det lørdag. Og det som er fast på lørdag, det er at vi skal bort til Santi. Hvordan jeg skal klare å komme meg bort til Santi i dette været her, det skjønner jeg ingenting av. Det som i hvert fall er helt sikkert, det er taxi, det tar vi ikke. Taxi gjør det sånn som vi er imot. Etter at vi har hørt hvordan de holder på å terrorisere pasienter i Norge. Det er ikke at det har så veldig mye med taxiene her i byen å gjøre, altså, men det er hele næringen å imot. Vil jeg heller ha Uber inn. Altså, hadde de enda hatt fornuftige sjåfører, kunne de ansatt Ole som sjåfør, for eksempel? Sånn at du... Altså, hvis du bestiller en taxi nå, så kan det komme en muslim og hente deg, og vil du bli kjørt av en muslim? Det vil ikke jeg. Men få se litt på Lollipikk også. Jeg begynner å bli lei av hele politikken, mener jeg. For det er jo bare perverse personer som holder på med politikk i Norge. MeToo og greier. Hun der med korset, hun der Listhøy, som reiser opp og bruker hanevold til å fremme politikk. Altså, jeg mener, hvis du liker hanevold, så er du helt jævlig. Altså er Listhaug jævlig, for hun liker hanevold.
Jeg hater det der hanevoll-greiene. Jeg hater også når slagsmålet enig i noe jeg sier eller motsatt. Jeg vil aldri være enig med slagsmål. Arbeiderpartiet, de vil ikke ta passe fra terroristene. Det er sant hvis du har sånn dobbelt statsborgerskap, norsk-syrisk, og du da har reist tilbake til Syria for å krige mot Norge, så vil Arbeiderpartiet ikke ta straffen, eller de vil ikke straffe deg. De vil ikke ta passe fra deg. De synes at fremmedkrigere, det er gode greier, altså. Hvem er disse onde menneskene som vil at Norge skal arrangere OL enda en gang? Altså, ærlig talt, altså. OL, det er ikke noe vi skal bruke penger på i Norge. I Norge skal vi prioritere gamle og syke. OL vil vi ikke ha. Vi har hatt OL i Lillehammer. Og dere husker hva slags fiasko det ble da. Vi vil ikke ha OL i Norge. Altså, skal vi bruke penger på OL? La IOC ordne opp selv, og de legger det i Asia eller Russland. Eller. Jeg synes bare Norge kan slutte å delta i OL. Det er ikke vitsig å være med i OL, det er helt, skal man si, trist dersom ungdom blir mer og mer reservert til private. Det livet på Facebook, ja, det synes jeg. Det er en veldig tragisk utvikling det at folk ikke lenger deler tingene sine på Facebook. Altså, del alt, det er for fred. Hvis folk forteller alt de gjør, del alt de gjør. Altså, det var jo det som var CNN sin store plan, å få verden tettere sammen, sånn at det kunne skape sin verdensfred. CNN lyktes nesten, men ikke helt. Alle partier ledes av kvinner. Derfor trenger vi ikke en kvinnelig stortingspresident også. Norge ledes av kvinnemafian. Ja. Ok, ikke skriv navnet mitt. Det er greit nok. Jeg lover å være anonym så lenge jeg vet hvem du er. Jeg er enig. Altså, ikke sant? Vi har kvinnelig statsminister. Høyre ledes av en kvinne. Alle regjeringspartiene ledes av en kvinne. I tillegg så har du Listhaug. Altså, ikke sant, det er bare kvinnemafia. Og så skal vi enda... Altså, etter min tur, så stoler jeg ikke på kvinnfolk, altså. Jeg synes det er jævelskap det de holder på med. Dessuten så synes jeg at vi skal gå inn for full handelsblokkade av Tyrkia. Altså, det å dra på et eller annet arrangement på ferie til Tyrkia. Jeg sa det til deg, Eivind. Hvis du reiser til Tyrkia, så er du en sviker, og du reiser likevel. Men nå tror jeg du trenger. Så alt som er arrangert av tyrkere må vi boykotte. Det vil si de fotball, sport, uansett hva det er. Reiseforbud, altså ikke reise på ferie til Tyrkia. Vi kan ikke støtte sånn et muslimsk regime. Ja, selvsagt så... Nei, ja, det har jeg allerede kommentert. Det var noe jeg ble spurt om i går. Ja, selvsagt så jeg feilklippet i videoen fra Monfragwe. Jeg gjorde det. Må jeg si det to ganger? Jeg trengte jo ikke det da. Ja, jeg synes jo at storheten i Norge som idrettsnasjon, det vises med storheten i at vi tok med 6000 doser astma-medisin til OL. Norge er fantastiske. Tenk på alt. 6000 doser astma-medisin, det er bra. Altså, vitsen med Snapchat, ja, det har jeg lurt på. Jeg får av det som melding at noen har sett en snap. Så når helgen kommer, så tenker jeg, nå skal jeg se alle de snappene som har kommet i løpet av uka. Men det er jo ingenting der. Det står masse brukerne, men det er ikke en melding å se på Snapchat. Så Snapchat skjønner jeg ikke vitsen med, det bør rett og slett bare nedlegges. AP viser stor omsorg for terrorister, vil ikke ta passe fra terroristene. Det har jeg allerede sagt, men det var jo flere som skrev notater på det da. Hva det står? Ti lunes. Ti lunes.
Det vet ikke jeg hva det betyr. Det er for tiden i dag, men det er for ikke lunes. Åh, ja. Det var en notat til meg selv, det. Sorry. Jeg skal til tannlegen mandag klokka 10. Ja. Det betyr at på mandag så blir det kanskje ikke kaffe i blogget. Jeg vet ikke om jeg får tid før jeg går til tannlegen. Det er ikke sikkert. Det er vel helst et tvilsomt om at jeg får tid. Men det er vel ikke så viktig. Kaffe i bloggen er vel rett og slett ikke særlig viktig. Ja, jeg har ikke fått noe vær fra Ole, og det er tidlig på morgenen, så det er ikke så løye. Jeg har lyst til å sette dette sammen og laste det opp nå, men vi må ha med været fra Ole, så derfor så kommer det sikkert en sånn ettermiddags- eller kveldsblogg fra meg i dag. Hvis noen holder ut og ser to blogger på en dag, da. Jeg synes det imponerende at det noen som holder ut og ser så lange blogger. Jeg så klager på at Pauk lager for lange blogger. Det er minst dobbelt så langt som Pauk dette her. Og så har jeg et innslag igjen også. Sorry for det siste innslaget. Det viser litt av det vi må gjøre når det regner her. Dere får ha en riktig god lørdag, og så kommer det sikkert en ettermiddagsblogg med blant annet værbildene fra Ole og ja, alt annet som måtte komme før den tid. Ha en riktig god lørdag. Det dårlige været som er i Merida for tiden, det gjør at vi må søke inneaktiviteter. Og det å sitte inne i eget hus hele veien er jo kjedelig da. Så vi søker inneaktiviteter sånn i nærheten av der vi bor, så det ikke er så langt å gå ut i det fæle regnværet. Vi tok enda en tur opp på Wok-buffeten, Kino Peking 2. Jeg var relativt fornøyd sist vi prøvde det. Nå prøvde jeg enda mer sushi, og jeg må si at han er ganske flink på sushi. Det meste av dette her er temmelig bra og smakfullt. Men hadde det ikke vært det for dette med forferdelige vær, så ville vel neppe offre tid på å lage noe, skal vi si, matblogg om akkurat dette da. Ja, det er god mat, men det er jo, som jeg sa, ikke Michelin-mat. Jeg liker godt speilegg og ost, altså. Jeg er veldig enkel i matsmaken, men som sagt, sushien er av veldig, veldig høy kvalitet. Den kunne du sikkert fått på denne sushi-restauranten i Petersgade. Altså, her slipper du å gå i en gade med muslimer i Petersgade. Det er jo muslimer overalt. Det er nesten skremmende å gå. Det er salafister, er det der. Jeg har sett folk i fullt salafistisk utstyr i Petersgade. Jeg har holdt på å få dritsjokke, altså. Ja, nei, vi skal snakke om maten nå, ikke om salafisme. Det vil hun bare ikke ha. Ikke i Norge og ikke i Spania. Spesielt kanskje ikke i Spania. Husk på at Spania var okkupert av muslimene i 800 år eller noe sånt, altså. Dette er Peking Duck. Ja, det ble ikke så mye snakk om maten, men... Så ikke det så interessant å snakke så mye om maten heller, da. Det er bare egentlig det dårlige været som gjør det. Poteter, der er han veldig flinke, han kokken, altså. Han er sinnssykt flinke på poteter. Så det kan jeg bare anbefale å prøve hvis du går på denne her buffeten. Jeg synes ikke han er billig lenger. Han var billig, men er det ikke lenger. Ja, dette her var jo da hovedretten. Det er jo det du får våkke. Som regel pleier jeg å forvåke mye, mye mer, men jeg spiser så mye at det er jo begrenset hvor mye mat du klarer å spise også. Så ja, det ble en liten mat, en liten porsjon med bare noen få skjell og litt asparges og løk og litt fisk. Men smaken var det ingenting å utsette på. Kanskje neste gang skal jeg prøve litt våkket kjøtt, men for å se. Jeg tror ikke jeg lager video av det. Ja, ja. Hvis det dårlige været fortsetter, så vet du jo aldri hva som skjer. Ja, vi får vel bare avslutte med bildet av denne elendigheten. Jeg vet rett og slett ikke hvordan vi skal komme oss til Sankti i dag. Men det er jo lørdag, så vi må jo få det til på et vis.
Ja, jeg satser jo på å komme meg bort der til å få lagt en ettermiddagslogg, sånn at vi får med været ifra Ole og sånt. Pluss andre eventuelle hendelser. Nei, nå regner det så mye, så nå går jeg inn. Ha en god lørdag. Her er NRK Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Imagine there's no heaven. Skal tape. If you don't have any art, you're pretty much lost.